Hallo. Jeg får jo noen sånne spørsmål innimellom om hvordan jeg lager disse her modellene mine på 3D-printeren. Akkurat nå så står printeren min og skriver ut et par ski som jeg har tegnet i Google SketchUp. Men det er en liten sånn prosess du må gå gjennom for å komme til printeren. Her har jeg bare lagd 2 ski. Jeg lagde de helt flate, uten bøy i tuppen der. Det er rett og slett fordi den PLA-plasten som jeg bruker, den har en krystalliseringstemperatur på ca. 80 varmegrader. Hvis jeg putter den skituppen da, når den er ferdig skrevet ut, og putter den skituppen nede i kokende vann, så blir den tuppen veldig myk. Så da kan jeg veldig enkelt bøye den tuppen der, og bøye den opp. Og så kjøler jeg av i kaldt vann. Men tilbake til den prosessen da, når det gjelder utskrifter med 3D-printer. Da har jeg laget modell i SketchUp. Og i SketchUp så har jeg lagt inn en plugin som heter Export to STL. Den saken der. Trykker på den, så får jeg opp et lite vindu. Da kan jeg velge ASCII-format eller binært. Jeg har prøvd begge deler, men du kan for så vidt ikke se noen veldig stor forskjell på dem, i hvert fall ikke på utskriften. Det lar den bare stå til ASCII. Du kan også velge en geometri du skal skrive ut av flere. Her har jeg da laget 2 ski, men hvis jeg velger bare en av de her, og vil skrive ut bare den ene skien, så kan jeg da gå opp på Export STL på nytt. Men da må jeg huske på å krysse av for den knappen der, Export Selected Geometry Only. Det er veldig bra engelsk. Så trykker jeg Export. Jeg ønsker å eksportere begge deler, så jeg bare går det her, fjerner den, og så eksport. Nå har jeg laget noe ski allerede her sånn. Men det ble laget som en STL-fil. Jeg gidder ikke å trykke lagre på den nå, for nå har jeg allerede lagret den. Når det er gjort, så må jeg ned på Slicer. Har jeg allerede lagt inn skiene. Her kan du gjøre en del innstillinger, og det er her du velger temperatur og hvor høye de lagene du skal printe med skal ha. Hva slags fyll du har, hva slags form det skal være på fyllet. Det er en del innstillinger her oppe. Lag og perimeters. Her kan du velge første høyde, det er det første laget. Det er greit at det er litt tjukkere enn de resterende lagene. Da sitter gjerne utskriften litt bedre på plata. Da har jeg oppvarmet plate på min, så den, i det øyeblikket her sånn, så holder den, skal vi se her, det holder 53 grader cirka. Det trenger ikke være noe varmere enn det. Jeg velger, for å få litt fin utskrift, så bare velger jeg 0,25 mm laghøyde. Jeg kan gå på fyll. Jeg har 30% fyll her sånn. Jeg vil gjerne ha litt solide ski, så ikke de knekker sånn med en gang. Jeg har en fyllform som kalles for honeycomb. Den er ganske sterk. Jeg har en båndfylle, for å kalle det. Det er konsentrisk. Og det kan du se her. Så vidt der. Det er da måten den lager det første laget på.
Skal vi se, og så har vi noe som heter for skirt and brim. Akkurat den skirt her, den kan være litt grei å ha, fordi når du starter en utskrift, så kommer ikke plasten fram i dysa sånn med en gang. Så er det greit å bare lage en liten loop rundt modellen, sånn at han liksom får dyttet ut litt PLA, sånn at du begynner med en veldig jevn og fin utskrift da. Så at ikke modellen som du begynner å skrive ut da mangler 7-8 cm med print helt til å begynne med. Det har noe som heter brim her. Det vil si det er en sånn leppe som man kan skrive ut, som henger fast i modellen. Gjerne med litt høye modeller, så er det greit at du har en leppe som gjør at modellen biter seg bedre fast i underlaget. Her så printer jeg ut ski som er ganske flate, så her trenger jeg egentlig ikke blim i det hele tatt. Så da har jeg da satt til 0. Og det er da i millimeter ut ifra modellen. Så har du støttemateriale. Hvis du skal printe ut vinkler, overheng og så videre, så kan det hende at printeren finner ut at han skriver ut i løse lufta. Og da er det greit at han lager noen sånne støttepilarer, så man kan legge disse her printgreiene sine oppå. De pilarene de kan bestemme og så kan bestemme avstand mellom pilarene og laget han skal skrive ut. Her står det 0,3 mm. Og det er akkurat greit nok til at du klarer å få bryte av de pilarene, støttepilarene, etter at modellen er ferdig skrevet ut. På hastighet, her har jeg vært ganske snill med hastigheten. Det er rett og slett for å få pene utskrifter og god binding mellom hvert lag. For det er viktig at når du har skrevet ut i plast, at lagene at de limer seg godt sammen, smelter seg godt sammen, og da er det greit at ikke dysa går for fort. Går dysa for fort, så er det veldig lett å rett og slett bare revne hele utskriften fra hverandre etterpå. Og det har jeg ikke noe lyst til. Masse forskjellige innstillinger her. Parameters, det er da ytterste laget. Og så små parametere, det er da detaljer. Er det vanlig at man skriver ut i litt saktere tempo enn de litt større. Fyll, man har skrevet med en viss hastighet. Er det bare fyll på noen enkle ting du skal, så kan du godt sette opp hastigheten her sånn. Ja, masse forskjellige innstillinger her. Travel, det er hvor fort dysa beveger seg fra han er ferdig med å skrive ut et punkt til han skal flytte seg til et annet punkt på utskriften, for eksempel å flytte seg fra den ene skien til den andre. First layer speed, den er grei å ha litt treig den også, slik at han får tid til å altså at plasten får tid til å smelte seg godt fast i underlaget. For å få godt feste. Han smelter ikke fast i underlaget, men han sitter bedre når du har en saktegående et første lag da, som går veldig sakte. Jeg har bare en ekstruder. Den er helt uaktuell. Her kan du legge inn flere ekstrudere hvis du har det. Så har ikke jeg noen andre særlig interessante innstillinger, bortsett fra den første laget her sånn. Her har jeg da satt den at han skal skrive ut med 200%, det vil si at han dytter på litt ekstra med plast for å få ekstra heft til underlaget. Her nede så er det en prosentsats hvor langt innpå parameterne han skal legge fyllet. Det er greit at det fyllet, at det i hvert fall møter parameteret ganske greit, og gjerne overlappe litt grann, for da sitter fyllet mye bedre. Og modellen blir også mye stivere. Det har også noe som heter Bridge Flow Ratio her sånn. Og den har jeg satt til 0,7
hvis jeg skal for eksempel skrive ut en bro, altså skal skrive ut et eller annet mellom to tårn, så vil den ikke gi så mye plast, men hastigheten over vil være den samme, sånn at han lager en sånn en slags hva kaller det for noe? En spiderweb, holdt jeg på å si, over på den andre siden, så han har noe å hvile de resterende lagene på. Jeg har ikke tenkt å demonstrere det her sånn. Det er egentlig det. Nå har det som heter filament settings. Mitt filament er på 1,75 mm i diameter. Jeg har en extrusion multiplier på 1,05. Det vil si han tyter ut av ca. 5% mer plast enn det som er normalt. Det her gjør også at jeg får en veldig god binding, men ulempen med den er at modellen kan bli litt grann for tjukk. Så hvis du har planer om å lage en aksling eller et eller annet som er akkurat 20 mm i diameter, så blir den da 20,5 mm for eksempel, hvis du legger på for mye. I printer settings så har jeg noe som heter set offset. Det vil si hvor mye jeg må justere høyden på dysa for at han skal treffe riktig i forhold til plata. Hadde alt vært helt ideelt her sånn, så skulle det egentlig ha stått en 0. Men her må dysa 0,8 mm lenger ned for å kunne ligge i en passe høyde over plata, sånn at vi får god heft med det første laget med plast. Custom G-code, det er egentlig bare hvordan printeren skal oppføre seg ved start og stopp. Her har vi start G-code. G28 betyr at alle aksene går til home position. Og slutt G-koden bare gjør at han skrur av temperaturen, parkerer X-aksen og deaktiverer alle motorene. Når vi er sikre på at alle de innstillingene her er riktige, så går det an også å sjekke her nede på preview. Her ser vi hvordan lagene er bygd opp. Det er en liten slider her som vi kan kjøre ned, og da ser vi hvordan modellen er inni. Jeg ser det også at jeg har laget et lite hull på tvers av festet i skia her sånn. Den skal da gå inn på akslingen der som hjulet sitter i dag. Da printer den det hølet der sånn, horisontalt. Dette hølet her er 5 mm i diameter. Så det går helt fint å printe uten støttemateriale imellom. Jeg vet ikke, det er så lett å se her, men jeg har... Her ser dere hvordan bikubeformen på fyllet er. Sånn ser da fyllet ut inni. Veldig sterkt og fint type fyll. Ja, nå er jeg ferdig med innstillingene i det programmet her, som heter Slicer. Skrives ja, det får vel ikke kameraet til å fokusere jo, SLIC3R. Slicer. Veldig enkelt program å bruke. Det er greit at du, når du er inne på innstillingene på de forskjellige, sorry, skal vi se, inn på printer settings, så gjør en endring, så bare la den endringen gjøre seg ferdig. Da ser du en liten sånn progressbar her nede, bare la den gjøre seg ferdig. For hvis du gjør flere endringer etter hverandre før den er ferdig, så finner programmet ut at den skal lukke seg. For å eksportere den her sånn til en G-kode, så trykker vi på den. Her lager jeg en G-kode. Rainbow ski foran. Og så trykker vi lagre. Den har jeg lagret allerede. Ingen vi kan lagre på nytt.
Da kan jeg gå til Pronterface, som er programmet jeg bruker for å kjøre selve utskriften. Her er jeg da i gang med skia. Skal vi se, estimert varighet, skal vi se her, 7 timer og 52 minutter. Jeg har litt tid igjen da, før de skia her er sånn ferdig. Men jeg er ferdig i morgen tidlig. Akkurat nå skriver den første laget. Jeg har 200 varmegrader på første laget. Når den begynner på de andre lagene, så går den ned til 190 grader. PLA-en liker seg best ved den temperaturen. Noe særlig høyere enn det, så kan PLA-en begynne å koke, og da får du bobler i utskriften, og det er ikke noe særlig pent. Her er vi forskjellige funksjoner. Her er det extrude. Man velger hvor mange millimeter han skal ekstrudere hver gang jeg trykker på knappen. Og som du ser her, så har jeg prøvd veldig mange ganger etter hverandre. Det er fordi at jeg byttet ifra et veldig fleksibelt materiale. Jeg byttet fra det materialet her, veldig fleksibelt. Det jeg printet ut for eksempel disse her lokka til XT60-pluggene. Og byttet til vanlig PLA. Som da går ned i her. Da har jeg ekstrudert mange ganger for å bare bytte ut plassen som ligger i dysa med den svarte plassen. Det er så greit da. Litt forskjellige knapper her oppe. Det her parkerer hodet. Den her parkerer, ja, den her reset-knappen her, skal vi se. Den bør ikke trykkes på før hodet er høyt nok opp. Det sitter en liten mikrobryter her som forteller hvor høyt hodet skal være når den er i parkert posisjon. Så når jeg gjør det, eller før jeg gjør det, så trykker jeg på den knappen der for å bare få den opp en 10-20 millimeter. Og så trykker jeg på den, og så trykker jeg på den. Til slutt. Gjerne den også. Da er alt sammen i 0. Ja, det er egentlig hele greia. Så ser du modellen. Skal forstørre den litt. Du kan også se hvor langt han har kommet i utskriften. Så ser du her. Ser du her er faktisk 0,80 millimeter under overflaten jeg egentlig printer på. Det er den innstillingen jeg hadde i sted. Det er så langt ned dysa må for å kunne ha riktig høyde over plata. Det er derfor det greier ut. Det som er grønt her, sånn, det er det som man faktisk er ferdig med å skrive ut. Ja, det var vel egentlig det. Jeg tror jeg kanskje har forklart meg greit nok. Hvis det er noe dere lurer på, så er det bare å spørre. Hei!